Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi snakke om dansketida og da kompetansemålene reflektere over hvordan historikere deler inn fortiden i perioder og vurdere hvordan vi kan periodisere fortiden på grunnlag av ulike kriterier. Vi er nå i det vi kaller tidlig nytid. Men det handler også om hvordan handel og økonomiske systemer har påvirket maktforhold og menneskers liv. I senmiddelalderen så blir kanskje norsk selvstendighet veldig svekka. Og vi går fra å være kanskje et selvstendig kongedømme til et lydrike da, med gjennomføring av reformasjonen. Så først så var vi i personalunion med Sverige, et kongefellesskap. Senere så blir på en måte Norge den svake parten i det som heter Kalmarunionen. Og når vi kommer til 1500-tallet og på en måte religionskrigen i Europa, så foregår det da en blodig borgerkrig i Danmark, og hva si, den protestantiske vinneren, da, som er da Kristian 3., han for så vidt med et pennestrøk innfører reformasjonen i Norge, og samtidig også avsatte det norske riksrådet, som var på en måte den siste skansen for kan si, norsk selvstendighet. Og da skrev man håndfestninger. Det var på en måte kongens kan si, tiltredelsesbrev da, og hva han skulle styre på vegne av. Dette skulle da på en måte gis på en måte til det danske folk da. Men i det som heter Norgesparagrafen så står det følgende: heretter skal Norge og alle dens landsdeler være og forbli under Danmarks krone, likesom de andre landsdelene Jylland, Fyn, Sjælland eller Skåne, og er heretter ikke være eller kalles et eget kongerike, men en del av Danmarks rike og under Danmarks krone til evig tid. Nå blir kan si, Norge brukt som begrep også senere, men dette her liksom definerer mer eller mindre et sånt nullpunkt for norsk selvstendighet. Dette er en reformasjon ovenifra. Og det var motstand, altså et siste motstandsforsøk hos erkebiskopen Olav Engelbrektsson, men han må rømme landet til slutt. Og det som nå skjer er at de fleste norske prester og biskoper går over for så vidt til Luthers lære, og på en måte ble lutherske prester da, stilltiende eller over tid. Men kan si, katolsk praksis fortsatte jo i skjul ganske lang tid fremover. Og kan si, kongemakten var heller ikke sånn veldig sånn tvangslutherianske, for de lot da på en måte folk kan si, få en gradvis overgang da, til Luthers lære. Men med kan si, en bibel på dansk, så, og for så vidt at skriftspråket, spesielt i administrasjonen, blir dansk, det gjør jo at den norrøne kan si, talemåten da, og språket forsvinner, og vi går over til en variant av dansk. Den viktigste grunnen, kanskje da, sett fra kongens ståsted, er jo at dette gjør at kirkens eiendommer, altså de er jo en stor jordeier, det går på da kongens hender, altså det er kongen som for så vidt overtar makten i kirken. Nå skal vi se på overgangen for så vidt mellom middelalder og mer moderne tid, og på veien så går vi fra å ha et type adelsstyre til et enevelde. Og nå skal vi se litt på eneveldet. Altså, Kristian Kvart, han var jo på en måte en sentral konge i mange år. Når han dør, så begynner et spill mellom kan si, kongemakten og adelskapet i Danmark. Og de klarer da på sett og vis på kort tid da,
å ta makten fra riksrådet, som for så vidt var da type lensherrer ute i distriktene, og stendeforsamling, som var en forsamling av grupper fra de ulike stendene i samfunnet. Og som sagt, Kristian Kvart er jo på en måte den siste, kan si, konge, da, som på en måte styres på sett og vis av også et adelskap, da. Og seinere så er jo han sentral på en måte i etablering av ulike, kan si, type gruvedrift som var sentralt i Norge etter hvert, da. Og med, kan si, dette kalles statskuppet, for det er jo det realiteten er, så kommer det altså en del nye konsekvenser av den nye forfatningen. For det første så er nå statsformen eneveldig. Og kongen står på en måte kun ansvarlig overfor Gud. Så han er da på en måte det øverste organet i samfunnet, da. Og det er et arvekongedømme. Det betyr at kongens sønn skal arve tronen. Og nå mister riksrådet den lille makten kanskje de hadde tidligere, ved å på en måte fremme kandidater til konge. Men også lenger ned i systemet så mister også stendeforsamlingene makt. Og i, kan si, denne overgangen da, så står det også at danske biskoper og, kan si, adelsfolk, de hadde skrevet under på at de ikke skulle kritisere eller motarbeide kongen. Så nå er på en måte all makt sentrert om én person. Nå skal vi flytte litt fokus på denne overgangen da, fra adel til enevelde, og spesielt da styringen av Norge. Før eneveldet så hadde da disse lensherrene, de adelige lensherrene, de hadde ganske stor innflytelse. Og de valgte kongen. Og denne kongelige håndfestning som en konge måtte skrive under på, da, den var jo på sett og vis en kontrakt mellom kongemakta og lensherrene. Og de lensherrene hadde da på en måte områder som de da forvalta, og måtte betale noe avgifter til kongen, og måtte stille soldater. Så det var på en måte samfunnet før 1660. Og Fredrik den tredje er jo da Kristian Karts andre sønn, og det er han som innfører eneveldet i Danmark-Norge. Og nå får vi det som heter kongelige embetsmenn. Det betyr personer som kongen håndplukker, og som på en måte er lojale og tro mot han. Og det trengte ikke nødvendigvis være for adelen. Så nå får vi på en måte embetsmennene inn. Generelt så er det nå da et arvekongedømme, hvor du får et system hvor kongen og sentraladministrasjonen sitter i København. Norge blir delt inn i fire stiftsamt, og under dem igjen så får du da mindre, kan si, regioner med amtsmenn. Og på slutten av 1600-tallet så var Akershus, Stavanger, Bergenhus og Trondheim disse fire hovedamtene. Lenger nede i systemet så hadde man da på en måte sognepresten, som på sett og vis var kongelig embetsmann. Han tok seg av da kirken. Så hadde du mer på den andre sida, så var det det som heter fogden, eller futen, kanskje litt foraktelig kalt. Det er den som på en måte er statsforvalteren, på sett og vis, da. En som tar inn skatt, men som også har politimyndighet innafor sitt amt. Du har andre som sorenskrivere, som er da kanskje enda litt lenger ned, som er da dommere på disse bygdetingene. Og så har man kompanisjefen, altså det er jo da på en måte den øverste lederen for Forsvaret, som har ansvaret for på en måte å skaffe soldater og på en måte drifte Forsvaret, da. Etter hva kongen ønsker. Men nå er det sånn at dette eneveldet, altså, de har fortsatt gjeld. Og store kriger med Sverige over lengre tid, det tvinger de fram på en måte innbetaling av gjeld
hos den eneveldige kongen. Og noe av altså, de nye inntektene er jo ved salg av tidligere kirkelige eiendommer, altså jorder rundt kirker, som de da har tatt i renessansen. Men det var også på sett og vis du kunne kjøpe deg titler og kjøpe deg privilegier, altså det var også en inntektsgang da, til kongen. Eller når du får kontroll på staten, for det er nå statsadministrasjonen bygges ut, så er det jo kanskje lettere å skattlegge befolkningen, altså, eller sette avgifter da, for befolkningen. Og den kan si, ledende økonomiske politikk som ble ført, da, det er det vi kaller merkantilisme. Og enhver konge da, han så på mulighetene kan si, i verden, og at verdens ressurser var en gitt mengde. Og så var det da om å gjøre å få mest mulig kontroll over disse ressursene. Og det kunne man føre gjennom krig, eller kan si, handel, og da med mer eksport enn import. Og for så vidt også på en måte, å utvinne sølv, gull eller andre mineraler da. Så dette her er på en måte veldig sånn fremtredende for det å søke opp og det å drifte bergverk, for eksempel i Norge. Og det styres også på en måte på sett og vis av det vi kaller et kongelig handelsmonopol. Det er liksom kongen som definerer hvem som er aktøren i handelen, og hvilke privilegier som skal gis da. Og derfor så er det da som sagt en del fokus på Norge. Og det vi kan se der er at vi har jo utømmelige mengder med tømmer. Og med oppgangssaga, som er da på en måte en sag basert på vannkraft, så blir jo store deler av skogene langs kysten da, i Sør-Norge spesielt. Det var jo en attraktiv ressurs som nederlendere og engelskmennene og danskene var villige til å kjøpe. Og dette var en viktig inntekt for bøndene langs kysten. Fiske har vært og er på en måte sentralt i norsk økonomi. Og nå kommer det kanskje i større omfang, altså en type tørrfiskeksport fra Nord-Norge, altså lofotfiske. Men lenger sør så er på en måte silla også en sånn viktig ressurs som europeerne da vil ha. Og så blir det på sett og vis etablert kanskje mange mellomledd, men det er jo på en måte disse utskipningshavnene langs Vestlandet, spesielt av Bergen, som blir på en måte sentral i denne eksporten. Vi har bergverk, jernverks til, altså etablerer jernverk da, til for eksempel våpen og redskaper. Sølvverket på Kongsberg er jo på en måte svært viktig da, for kongene. Og etter hvert også kobberverket på Røros og andre steder. Så dere har tilgang til å klikke på den lenka, så får dere en beskrivelse av Røros-samfunnet og på en måte gruvedrifta der. Og etter hvert, alt skal jo på en måte skipes ut av landet, så blir også Norge en sterk sjøfartsnasjon med en økning av antall skip som frakter varer til og fra Norge, men også inngår i måte det store nettverket da, som nå etableres. Så ikke sant, en del av ressursene våre selges da ut av landet, blir ført på norske skip, hvis vi sier det sånn da. Nå skal vi se en kort film som tar for seg handel på 1700-tallet. På 1700-tallet var Norge del av et stort internasjonalt handelsnettverk. Vi importerte korn, salt, sukker, krydder og andre varer. Til gjengjeld eksporterte vi fisk, trelast og bergverksprodukt. Funnen av kopper og jern la grunnlaget for en egen norsk bergverksindustri. Vi eksporterte malm og ferdige produkt. Men viktigast av alt var fisken. I slutten på august var jektene fra Nord-Norge et vanlig syn på Bifjorden i Bergen.
De var fullastet med tørrfisk. På hver jekt var det mange fiskebønder som hadde last. På bryggen var tørrfisken veit, så bad de opp på kontoret til kjøpmannen. Så var de enige om varene nordlendingen ville ha med seg heimat. Korn, malt, garntråd, snøre og et halvt anker brennevin. Om de tok det på krite, så kunne gjelde gå i arv i generasjoner. Det ble også fisket sild på vestlandskysten. Sildet ble saltet og lagt i tunne og eksportert til landet rundt Østersjøen. Trelast var en annen stor eksportartikkel. På 1600-tallet ankret nederlandske og skotske skip opp i de norske fjordene for å kjøpe trelast hos bøndene. Etter hvert flyttet tyngdepunktet i trelasthandelen seg til Sørlandet og Oslofjordområdet. Deler av borgerskapet fikk enerett på sagbruk og trelasthandel. Dette var grunnlaget for framveksten av mange nye byer og ladeplasser. Men Bergen var fremdeles den viktigste handelsbyen gjennom hele 1700-tallet. Nå vil det være naturlig å løse noen problemstillinger. Og den første problemstillingen er å ta stilling til denne påstanden. Eneveldet var en autoritær styreform. Og da skal dere finne fem eksempler på en måte med å forklare dette her logisk og faglig, og på en måte begrunne påstanden ut ifra det. Dere kan bruke for så vidt de kildene dere har vært gjennom nå, men dere kan også høre på denne podcasten, som er en sånn serie som man har på NDLA, så hva vet jeg, og nå er det dansketiden, og det er jo han, Jørnis Josef, som snakker med en professor om dansketiden og spør